Jeg må få begynne med å gratulere med ny standard, da. Eller ytterligere forbedring og tilgjengeliggjøring av 14001-standarden. Veldig bra. Jeg hadde ikke tenkt å snakke mye om nasjonale mål nå i dag, men jeg er opptatt av tre ting knyttet til dette, som jeg har lyst til å dele med dere i dag. Det ene er, hva skal vi si, resultatene og den bevissthetsarbeid som ligger i å jobbe med internkontroll og miljøledelse, med forebyggende arbeid, med kontinuerlig forbedring. Det andre er hvordan vi snakker om dette. Dette er menigheten. Hvordan snakker vi om dette utenfor menigheten? Hvordan skaper vi forståelse for dette utenfor menigheten? Vi hørte Sandberg sa at vi trenger smarte forbrukere, smarte virksomhetsrepresentanter, smarte aktører i samfunnet som har ansvar for dette, og det har vi en jobb å gjøre med. Og sist, men ikke minst, jeg er opptatt av å få fram at dette virker, at det blir bedre. Utrolig stor skjerm, jeg er ikke vant til å snakke i kino, liksom. Hvis vi begynner med, altså jeg holdt på å si, hvis det er en ting dere skal huske etter dette, så tenker jeg at jo flere som skjønner og forstår og er enige i dette, eller tenker som meg, hvis jeg kan si det sånn, jo bedre for miljøet. Jeg tenker sånn at internkontroll og miljøledelse, det kan hende at vi er litt uenige om det, men jeg tenker at miljøledelse er en helt sentral del av internkontroll. Noen ganger skal man være fristet til å si det at internkontroll er lik miljøledelse. Men sånn tenker jeg. Og jeg tenker altså at internkontroll og miljøledelse, det er det aller, aller viktigste verktøy, og det er lovfestet plikt for samfunnsaktørene i Norge, som virksomheter og myndigheter har, for å bidra til å minimere faren for hendelser som kan skade helse, miljø, sikkerhet. Det er viktig å huske på at det er faktisk det. Det er et nyttig og nødvendig verktøysett for å klare det. Det er ikke en fordømt plikt, no hassle, et ark i en ringperm. Dette, i tillegg til det, så er det to tilleggsstikkord som jeg synes er kjempeviktige her. Det ene er å arbeide forebyggende. Snakker man med, altså, klarer man å jobbe langs disse linjene, så er det kostnadseffektivt. Det er nærmest sånn, man kan nesten si at bruk av miljøledelse, det er utgift til inntektservervelse. Det er noe som burde slå an, også i økonomiske kretser. Det andre stikkordet jeg har lyst til å trekke fram, det er den systematiske tilnærmingen. Det er lett å tenke seg at noen av disse tingene kan vi få til bare fordi vi vil, eller fordi vi har engasjement, eller fordi vi har et krav. Men det er ikke mulig å få det ordentlig til uten en systematisk tilnærming. Derfor så trenger vi standarder for å få det til. Bildet her er fra tilsynsaktivitet som Miljødirektoratet driver. Dette synes jeg illustrerer med all mulig tydelighet de elementene som det er helt avgjørende at vi har med, eller noen av de elementene som vi har med når vi snakker om miljøledelse. Når det er sagt, så er jo ikke dette så greit som det høres ut. Jeg sa innledningsvis at dette er menigheten, eller kanskje en del av menigheten. Det er litt sånn, vi skjønner det. Men hva med andre? Og vi har valgt oss noen ord her. Og hvordan kommuniserer de ordene egentlig? Altså hvis man begynner med miljøledelse. Hva slags ledelse er miljøledelse? Vi kan sa internkontroll. Jeg har stritt med det siden begynnelsen på 90-tallet, når det kom. Internkontroll, hva er det? Jeg utfordres, er det bukk og havre? Er det virksomheter som følger opp seg selv uten at andre får se? Internkontroll noen ark i en ringperm på formannens kontor, slik som vi ble møtt med på 90-tallet, og for så vidt blir møtt med enda. Det er ikke lenge siden vi hadde en alvorlig sak hvor akkurat det var tilfelle. Standard, altså bare ordet standard. Jeg jobber sammen med naturvitere, jeg møter naturvitere i industrien, og ordet standard, det er ikke noe morsomt. Altså, standard, det er A4. A4 er ikke noe spesielt.
Det er ingen som får inspirasjon og motivasjon av A4. Så bare vi velger oss ord som gjør at når vi skal prøve å skaffe oss smarte forbrukere, smarte virksomheter, smarte aktører i samfunnet, så har vi ikke det rette vokabularet. Vi er nødt til å tenke hvordan oppfattes vi? Og når vi tenker om det, ok, det er en utrolig ambisjon å skape begeistring om systematisk arbeid ved hjelp av standarder. Og hvis dere leser titlen på mitt foredrag, så er det så mange vanskelige ord, inkludert titel, min arbeidstitel og mitt arbeidsgiver, at det er nesten, når man er ferdig med titel, så er man utslitt. Vi må tenke på hvordan vi snakker om dette, fordi det er ikke begreper som vanlige folk eller som vi bruker når vi ikke er på jobben. Jeg må også si det at vi er kommet veldig langt siden begynnelsen på 90-tallet når forskriftsapparatet rundt internkontroll kom på plass. De fleste større og mellomstore virksomheter skjønner at det er noe her og jobber aktivt med det. Andre land misunner oss dette regelverket. De har de internasjonale standardene. De har nasjonale standarder, men de har ikke den lovmessige forankringen som vi har i internkontrollforskriften. 2 år siden var jeg i kommisjonen. Fordi kommisjonen og de andre landene var opptatt av hvordan kan vi få plassert ansvaret for forbedring der hvor det skal være, og ikke hos for eksempel myndigheter, NGO-er, andre aktører i samfunnet. Det er de som representerer risikoen, eller som driver aktivitet, som representerer en risiko for helse og miljø, som har ansvaret. Det ansvaret plasserer vi gjennom internkontrollforskriften, og den tenkningen som ligger der. Det misunner de oss i kommisjonen. Altså, ikke alle er der hvor vi er. Og jeg er opptatt av at når vi snakker om det, så må vi koble det til ting som folk forstår. Vi må snakke om det som en metode for noe. Vi må snakke om miljøledelse, standardene som verktøy i det arbeidet, internkontroll som et helhet i dette, som en metode. Vi må vise bedre måloppnåelse, bedre miljø, mindre fare for helse ved at vi bruker disse systemene. Vi er opptatt av i Norge å sikre lik praksis i et langstrakt land med mange forskjellige naturgitte forhold og mange forskjellige utfordringer avhengig av geografi. Vi må sikre enhetlig praksis. Det er avgjørende for sentrale myndigheter. Det er enda viktigere for politikerne. Det er enda viktigere enn det igjen for kommisjonen og aktørene sentralt i EU at vi får til enhetlig praksis i Italia og i Nederland. Selv om det kan synes som en umulig oppgave. Vi skal sikre dette sikrer økt bevissthet om miljøutfordringer. Folk blir mer bevisst om miljøutfordringer på jobben og hjemme ved å jobbe med miljøledelse. Ja, det siste punktet, det er jo selve nøkkelen til, eller en av liksom hovedordene knyttet til miljøledelse, det er det med kontinuerlig forbedring. Det er rett og slett et verktøy for ikke å stagnere. To ord om, eller litt om, og Miljødirektoratet også. Altså, sånn vårt perspektiv inni dette blir jo farget av vår rolle som myndighetsutøver. Vi stiller strenge krav gjennom tillatelser. Vi forvalter og håndhever forurensningsloven, produktkontrolloven, klimakvoteloven og forskrifter osv. Vi stiller krav, og vi setter grenser for utslipp og aktivitet. Og vi stiller krav til forbedring. Vi driver tilsyn for å følge opp dette. Og vi følger opp tilsynsresultatene med ganske strenge reaksjoner hvis det er dårlig. Kravene i våre tillatelser, de skal sørge for en høy miljøstandard. Samtidig så er vi, som jeg har sagt nå flere ganger, vi er i den heldige situasjonen i mine øyne da, at vi har internkontrollforskriften fra 1991. Det er faktisk et myndighetskrav, et lovkrav, og arbeide systematisk med miljøarbeidet, sånn som forskriften sier. Og så kan jeg si det at det har alltid vært vanskelig å få like god forståelse for det tredje kulepunktet som for de andre. Ikke minst tenker jeg i forhold til de som skal få fram forbedring på politi- og påtalesiden. Og så få en politimann til å skjønne at dårlig internkontroll er like viktig
som to døde fisk i bekken, det ikke mulig. Derfor er det utrolig bra når vi hadde en ulykke i Sandvikselva med fiskedød, så sa Høyesterett at brudd på internkontrollreglementet er lovbrudd på miljøverket på linje med andre lovbrudd og må vurderes deretter, også med tanke på straff. Det er veldig få ganger vi har fått så tydelige, hva skal vi si, forståelse for viktigheten av dette fra en så viktig myndighet som domstolene. Ja. Bare ja. Hvordan har du det med tid, holdt jeg på å si? Går fint? Så bra. Det går fint. Miljøledelsesordningene. Altså, vi har ulike og viktige verktøy for å redusere miljøbelastningen, slik som disse som står på tavla nå. Vi vet at miljøledelse bidrar til å redusere belastningen fra virksomhetene. Vi vet at det bidrar til kostnadsreduksjon, både i form av bevissthet om alle sider av virksomheten. Vi vet at det fører til redusert energiforbruk, CO2-utslipp og avfallsmengder. Vi vet at det bidrar til mer bevisste forbrukere også i industri og offentlig sektor ved innkjøp av varer og tjenester. Og vi vet at folk blir, som jeg sa i stad, opptatt av miljø også når de ikke er på jobben. Også er det dette med standarder oppi dette. Fordi det er klart ulike ordninger for ulike virksomheter. Vi har ulike ordninger, de er frivillige, og det, hver virksomhet, hver aktør må finne det som passer for seg. Standardene er viktige hjelpemiddel. Noen kan hevde at jeg greier meg uten standard, uten hjelpemiddel. Og det er jo ikke helt feil. Men hvis man tenker, jeg tenker noen ganger på at en standard, det blir litt som regnjakke, er det mange som har. Og noen vil si det at regnjakke trenger jeg ikke. For jeg går ikke ut når det regner. Det regner ikke der hvor jeg er. Jeg trenger ikke regnjakke. Jeg trenger ikke en Gore-Tex-jakke til 5000 kroner. Vi vet det at det er ikke helt riktig. Vi vet at den som går uten, det koster, det skjer uhell, og det blir ikke bedre. Nesten. Jeg har lyst til å si litt om det der med at det blir bedre også. Tidligere så var, når vi var SFT, og vi var Klima- og forurensningsdirektoratet, og nå er vi Miljødirektoratet. Vi som har drevet tilsyn innenfor dette regimet, vi har tenkt hele tiden, ja, blir det virkelig bedre av de som har frivillige systemer for miljøledelse? Og vi gjorde en vurdering av dette, og fikk at vi var ikke sikre på at det ble bedre blant de store virksomhetene i Norge. Så vi var for så vidt ikke en medspiller fra å oppfordre til miljøledelsessystemer. Vi var opptatt av de lovmessige tingene, sånn som internkontrollregelverket, men vi var ikke like opptatt av de frivillige systemene for miljøledelse og utvikling av standarder som hjelpeverktøy for dette. Men det har endret seg. Vi ser at det er færre regelverksbrudd der hvor virksomhetene er ISO-sertifisert, og der hvor det er EMAS-registrerte virksomheter, og der de som er med i fyrtårnordninger. Vi ser at den bevisstheten som skapes gjennom disse ordningene, det gir også en synergieffekt på andre områder som gir mindre regelverksbrudd. Vi ser en bedre miljøprestasjon totalt sett. Vi ser at man er mer føre var, tenker mer forebyggende, fordi man har vært gjennom ulike systemer som har blitt tvunget gjennom ved å bruke standardene og miljøledelsessystemer. Vi har ikke tall for å si at færre hendelser og utslipp er et resultat av miljøledelsessystemer.
Og det kommer vi ikke til å få heller. Men vi er helt sikre på, når vi ser utviklingen over tid i tilsynsarbeidet for eksempel, så er vi helt sikre på at god internkontroll og miljøledelse, det gir færre hendelser som kan skade helse og miljø. Og jeg må nesten slutte da med å nevne det jeg sa først. Dere husker den åpningen, det viktigste verktøy og så videre. Ikke alle ser det. Derfor så er det vår oppgave, som har vært her, menighetens oppgave, å framsnakke standardene og bruke dem. Fordi det virker. Takk for oppmerksomheten.